Neil Tattersall's 1000 Guinness. Vi er klare. Startet godt. Litt trekt av gårde med nummer 1, Jungle Julia. Rast av gårde med nummer 5, Lady of Course 12, Silent Storm. 9, Serafin. Videre følger 2, Swim with Sunbelt. 7, Queens. Så følger 10, Seaside Song. 11, Special Giorno. 1, Jungle Julia. 8, Heise Kite. Avslutter gjør nummer 3, Jake Star. Hesten er straks i dumpa. Skal begynne å klatre oppover med nummer 9, Serafin, sammen med nummer 5, Lady of Course. Så følger 7, Queens, 12, Silent Storm, 11, Special Giorno, 10, Seaside Song. Innvendig avanserer også nummer 1, Jungle Julia, med hesten her på veien i svingen nå, med nummer 5, Lady of Course, foran nummer 9, Serafin. Så avanserer også nå nummer 12, Silent Storm. Hesten er straks ut på oppløpet og har 800 meter en galoppere med nummer 5, Lady of Course, foran 12, Silent Storm. Det begynner å jaktes på bakfra. Men det er Silent Storm som har en føring nå til Lady of Course. Hvor blir det av favorittene? Det er stykket opp til nummer 12, Silent Storm, og 5, Lady of Course. Med også nå nummer 8, High As A Kite, sammen med den store favoritten, nummer 10, Seaside Song. Det begynner å tette seg nå, så godt med oss, og Special Giorno, men det er nummer 8, High As A Kite, foran 10, Seaside Song. 8, High As A Kite, har den lengde til, nummer 10, Seaside Song, 12, Silent Storm. Nummer 8, High As A Kite, kommer til å vinne norsk 1000 Guinness, gjør det foran 10, Seaside Song, 12, Silent Storm.